bare bak igjen. Bakom... Tommy, kommer du til meg, eller? Klokken! Fjellet opp! Oh, ta dem! Fjellet opp! Fjellet opp! Fjellet opp! Døde dem, Tommy! De lever, de lever! Du måtte døde dem! Han leker med deg! Det var en... Fuck! Jule, kom inn! Oh, nice! Jule, kom hit. Her er bare ikke sånn som er. Hva som er under?